Velkommen til Eikeland og Kleiven. Kjell Ola, Ole, vi tenkte vi skulle ta opp et litt sånn touchy tema. Man leser om det fra tid til annen. Man hører om det fra tid til annen. Det å gå på en smell, det har jo faktisk du gjort for noen år siden. Kan du fortelle litt om det? Ja, altså det å møte veggen, det har egentlig blitt et hverdagsuttrykk. For meg så handlet det om å ha jobbet veldig intenst i en lang periode over flere år, og så når ting roet seg, så hang ikke kroppen med. Og det som i praksis skjer er at når adrenalinnivået i kroppen legger seg, så er man rett og slett utkjørt og vet ikke opp og ned på noe som helst. Og det å komme i en sånn, kall det en livskrise, det unner jeg ingen, men jeg vil jo si det at når jeg først har vært igjennom, så er det kanskje noe av det beste som har skjedd meg, for nå kjenner jeg mer på kroppen hvor jeg er og... Men hvordan var det du altså, opplevde dette for første gang? Altså, er det sånn bare plutselig så bare klarer du ikke å gjøre noen ting? Altså, hva skjedde? Det blir litt sånn apatisk. For min del så handlet det om at jeg skulle i et kundemøte. Jeg satt i bilen for mange år tilbake, i dress og slips, og svingte inn i en busslom og lurte egentlig på hva gjør jeg her, hvordan har jeg havnet her, og hvor skulle jeg egentlig nå? Og ble egentlig vekket litt tilbake til virkeligheten av mamma som ringte, og i stedet for å spørre, har du det bra, så sa hun, hvordan har du det egentlig? Og for meg var det den store forskjellen som gjorde at jeg egentlig knakk litt sammen, og kjente at jeg måtte gå litt i meg selv for å da evne å kjøre hjem til mamma, som hvor jeg skjønte egentlig at jeg hadde brent lys i begge hender, og at jeg trengte en pause fra alt det kaoset som vi alle er offer for, hvor vi hele tiden skal være flinke gutter og jenter. For det hadde gått i ett for deg. Du hadde vært en suksessfull gründer og et... Det var et bobleselskap, ikke sant? Ja. Altså .com. Du hadde tjent en god del penger på det. Så hadde du klart å få deg litt raske biler og litt sånne ting. Du var ung. Du var jo bare 24 år når dette skjedde. Du hadde også gjort litt feilinvesteringer og så videre, så du følte at nå raste verden sammen. Hva gjorde du da? Altså når du først gikk opp for deg at nå var du der nede. Hva gjorde du da? Altså det som var veldig heldig i min situasjon var at jeg hadde nettopp begynt å jobbe i et stort selskap hvor vi hadde da en leder som tok ansvar, som ville satse på meg og som rett og slett sa at nå går du hjem, og jeg trodde jeg skulle være tilbake etter 2 uker, og det tok mer eller mindre 9 måneder. Og i den perioden så satte arbeidsgiver sammen et team med folk som skulle få meg på beina igjen, og der var jo jeg veldig heldig. Det er klart at det tyngste løftet, det måtte jeg gjøre selv, men det å ha noen å snakke med, en karriererådgiver og så videre, som på en måte hjelper deg å tenke. Jeg kalte det for Team Kleiven, og det var litt humor i det. Fordi at ernæringseksperten sa jo at nå måtte jeg passe på å spise riktig, og karriererådgiveren sa nå gønner du på full giv. Så kutta du jo, eller i hvert fall ned på alkoholinntaket, så du gjorde ting med livet ditt da. Ja, og ikke minst begynte å trene hver dag. Jobbet med mange sånne enkle ting som er en kjempeverdig ettertid, som gjør at når jeg kjører hardt nå, så vet jeg mer grensen, og så vet jeg også hvordan jeg må leve for å klare å takle det enorme presset som er på alle oss mennesker i dag, fordi at vi må hele tiden prestere, enten vi har en YouTube-kanal, eller blogger, eller er i næringslivet, så er det et enormt press, og vi er gjerne familiemennesker også, og den kombinasjonen er tøff. Og etter man streber for å være vellykket, så kan man lett havne i den situasjonen jeg var i, og det er jo det som er så viktig å få frem, er at det er så mange unge der ute som har et uforholdsmessig høyt press på seg selv, store forventninger til seg selv, og som gjerne får masse muligheter, og så gir man bånn gass, men det man skal huske er at man skal ikke bare overleve, man skal leve også. Ja. Og så er det snakk om å ta signalene. Når du føler at nå har du kjørt litt fart, ta signalene og ta dem på alvor, så klarer du kanskje å unngå å havne helt der nede du var. Ja, altså jeg hadde en fastlege som mer eller mindre avskilte meg den gangen, og som jeg fortsatt har god dialog med, og jeg har aldri vært borte fra jobb hele mitt liv, bortsett fra den ene gangen. Og når jeg først har vært igjennom det, så vil jeg si at dette er ikke noe jeg er under noen, men samtidig så har det vært noe man har lært ekstremt mye av. Du, det er godt at du er her. Godt å komme igjennom det. That's it, Eikeland Kleiven. Følg oss på YouTube, følg oss på Twitter, og abonner på kanalen vår, så ses vi snart igjen.